her står jeg da ved den båten som jeg har tenkt å bygge om til en elektrisk båt. Dette ble jo en litt annen historie enn det jeg hadde tenkt. Forrige film hadde jeg planlagt å kjøre ned til Nederland for å hente den selv. Der måtte jeg selvfølgelig gjøre endeveis når vi forstod alvoret av den koronakrisen som vi står oppe i. Så det ble en litt annen historie, men båten den fikk jeg hit til Norge uansett. Og noen tenker kanskje, dette noe å holde på med nå? Nå som vi står oppe i en så alvorlig situasjon. Så da sier jeg, ja, det det. Dette tiden hvor vi skal holde næringslivet gående, hvor ikke vi skal stoppe alle investeringer, og hvor alt kommer til å gå til grunne. Det viktig at de som ønsker å gjøre grønne investeringer, fortsetter å gjøre de grønne investeringene, sånn at vi har et næringsliv også når denne krisen over. Så fortsett å kjøpe elektriske båtmotorer og elektriske batterier, og bygg om din fossile båt til en elektrisk båt. Det har jeg tenkt å gjøre. Så i realiteten at det en litt annen økonomisk situasjon enn det jeg hadde tidligere. Dette også noe som rammer meg. Og jeg kommer jo til å skalere prosjektet litt ned utifra de ambisjonene jeg har, men jeg fortsetter ta et ansvar for å holde norsk næringsliv gående, og gleder meg til å få en elektrisk båt på vannet. Så nå i dag så skal vi ta en titt på forskjellige tekniske løsninger for hvor jeg kan plassere batteriene. Så det blir jo spennende å se hva vi får ut av det. Og så kan jeg jo ikke overnatte på hytta selvfølgelig, fordi det ikke lov, så skal jeg rett hjem i kveld. Ja, her står jeg da oppe i båten, og som vi ser så det som en seilbåt. Og så det mye plass til motor under her. Og det jeg ønsker å se på nå hvor mange batterier det jeg klarer å få inn der. Og det mulig å ha innbordsmotor, eller må jeg ha en sånn podd da? Så det skal vi ta en titt på. Her ser vi da masse plass nede her. Men det veldig dypt. Så det litt sånn ikke sånn kjempesmart egentlig, men vi kan ikke akkurat ha de batteriene i høyden. Men som du ser så det jo også en del plass innover, så nå skal jeg ta en prøve for å se. Hvis vi går nå inn i båten, så ser man at her det en luke fra innsiden. En luke fra innsiden som gjør at man kan ha tilgang til motoren her. Jeg har laget modeller av batteriene, sånn at jeg kan prøve ut størrelsen i forhold til hvor det passer, og om jeg klarer å plassere dem på en fornuftig måte og fordele vekta riktig i båten. Derfor har jeg laget disse isoporkassene, som akkurat like store som det de batteriene jeg skal bruke og som dere ser så det ganske store batterier, det mye, så vi må virkelig planlegge det her på en god måte, så vi får plassert det på en god måte. Ja, da batteriene inne i båten her, og som dere ser så tar det mye plass. Målet mitt å få flest mulig av de under motorrommet, inne i motorrommet, sånn at jeg kan beholde annen lagringsplass, men jeg tror det ser ut som vi må bruke en podd, og at denne innbordsmotor ikke går, men vi skal se om vi får det til. Yes, litt nedslående. Jeg får ikke plass til alle batteriene under motorrommet. Det blir trangt. Her må vi kanskje revurdere hva vi gjør, om jeg skal bruke en annen type batterier, eller som lettere å stable, eller hva jeg skal gjøre for noe. Dette må vi se på. Da jeg fikk 4 stykker inn under her, og så det 1 på siden. Det går jo for så vidt, men jeg bare lurer på om de batteriene ligger litt for trangt. Det får vi se litt nærmere på. Ok, det var noen gode nyheter og noen dårlige. Det virker som jeg må tenke litt nytt, og tenke litt på planlegge dette her litt mer. Det jo helt klart at det litt trangere enn det jeg trodde.
Og den motoren som jeg i utgangspunktet tenkte, den tror jeg ikke vi kan bruke. Og så her blir det rett og slett å vri huet sitt og prøve å plassere ting på en god måte. Det er jo masse plass, men man kan selvfølgelig ikke plassere alle batteriene på en side av båten. Dette må jo jevnes ut så vekta blir bra, og at det ikke påvirker sjødyktigheten til båten. Så hjernen må legges i bløt.